Jeg elsker å ta bussen, og jeg tar buss hver dag. Men jeg liker ikke at jeg må bytte bussen, og jeg synes det er alt for dyrt faktisk. Hvilket parti som vil satse på kollektivtransport? De skal jeg stemme på. Mitt navn er Helge André Njåstad. Jeg står på førsteplass på Fremskrittspartiets lista i Hordaland. Min hjertesak er veibygging og samferdsel. Og jeg vil jobbe masse de neste 4 årene med å sørge for at vi vestlendinger skal få skikkelig veinett. Hvordan skiller Frp seg fra den venstre siden? Kan du si noe om det? Vi ønsker at folk skal beholde litt mer av inntekten sin selv, og at folk kan ta egne valg for egne liv. Mer enn at staten og det offentlige skal bestemme for alle. Så det er nå kanskje den største forskjellen på partiene. Mm. Hvis jeg kan spørre om transport, for det er like å ta buss. Ja. Har Frp tenkt på kollektivtransport? Hvordan vil dere gjøre det bedre? Vi har jo styrt Norge nå, og kollektivtransporten har det jo bra. Selv om det koster veldig masse penger å bygge ut tog på Østlandet. Men vi har likevel brukt veldig masse penger på det for å få mulig for de som ønsker å bruke kollektiv, som kan gjøre det. Men så er vi veldig opptatt av at kollektivtransporten skal ikke gå på bekostning av biltrafikken. For veldig mange, spesielt som bor i distriktet og som bor på Vestlandet, er helt avhengig av bil for å få hverdagen til å gå ihop. Det er sjelden at det er mulig å ta buss og levere i barnehage og hente på skole og reise til fritidsaktiviteter. Så er man en småbarnsfamilie på Vestlandet, så er man nesten avhengig av å ha bil. Så derfor vil vi at det skal være mulig å ha bil uten at man skal ha det sånn som i dag, at man må betale bompenger som går inn i kollektivtransporten fra bilisterne. Det er jo litt tullete at de som har bil skal betale for at noen skal ta buss. Jeg har ikke førerkort. Ikke jeg heller. Oh, du har ikke? Mm, ikke samboeren min heller. Men da er jeg avhengig av buss. Vil dere satse på det? Vi elsker kollektivtransport. Ja. Ah. vi har i programmet vårt så har vi en veldig storstilt kollektivsatsing. For eksempel i storbyene så er det viktig å få utslippene ned, og da må man erstatte den privatbilismen med kollektiv. Og da må det være rimelig å kjøre kollektiv. Men skal det også være litt billigere? Ja, vi vil at det skal være rimelig. Vi har ikke en sånn pris for hele landet. For, for eksempel i Hordaland, så har vi ganske bra kollektivtilbud i Bergen. Hvis vi kommer ut i distriktet, så er det ikke så bra. Så vi trenger både å satse på kollektivtrafikk i distriktet og i de store byene. Kollektiv, det er jo egentlig infrastruktur. Jeg kjører heller ikke bil. Jeg kommer ikke rundt uten buss, uten bane. Og derfor så har Venstre sørget for at staten som hovedregel nå skal ta 2/3 når store kollektivprosjekter, sånn som bybanen, bygges ut. Men Venstre er jo opptatt av å gjøre det miljøvennlige valget billigere og det forurensende valget dyrere. Vi vil ha bedre og billigere kollektivtransport og innføre et månedskort for ungdom for hele landet, slik at man slipper å måtte kjøpe en ny bussbillett hvis man drar fra et fylke til et annet. Og det gjelder jo kanskje ungdommer som bor på hybel, eller studenter som studerer i en annen by. Norge er bygd slik at vi klarer ikke å få til god nok kollektivtransport i hele landet. Derfor er vi også avhengig av personbil. Men vi vil også ha kollektivtrafikk ut på bygdene, men du klarer ikke så tett at du alltid har nok. Men i sentrale strøk er det viktig å ha så faste linjer at du kan gå til bussen eller til bybanen uten å måtte se på klokka. Men du vet at det kommer stadig den nye. Da tror jeg at du får folk til å bruke kollektivtrafikk mer. I hvert fall i byen da, så tar du ganske mye plass. Og det er ikke så, i hvert fall Bergen sentrum er ikke så stort, så jeg mener jo at når du tar mye plass og slipper ut CO2 og veistøv og lager støy, så kan du godt betale litt for deg fra de som tar kollektivt eller sykler, og som da gjør kloden og de som bor i byen en tjeneste. Du kan betale litt for det. Jeg hørte at nå har Norge kommet så langt når det gjelder bil, at nesten de fleste kjører miljøvennlige biler. Selv om elbilen er veldig bra på distriktet, og vi må jobbe for at vi skal få flere elbiler også utenfor byene, så er jo bilene mengden bil i by et problem. Så om det er el eller bensin, så må vi redusere antallet. Altså, kollektivtransport er et urbant fenomen. Det tror jeg strekker så langt. Altså, man har busser på landsbygda i Norge, men de kravene vi har til transport
i 2021 så är en buss i uken, och så det är inte en buss om dagen eller en buss i timmen gott nog egentligen för att täcka det som är behovet. Och då är det sån, är det effektivt eller hensiktsmässigt att ha kollektivtransport som ska serva i alla fall stora delar av befolkningen oavsett hur vi är i Norge? Nej, det är ju inte det, sant? Och då är vi ju nödt att ha andra lösningar. Och bil är ju det mest närliggande att tänka på, sant? Alltså man ska inte bara transportera sig själv alla, man ska gärna ha med sig ting. Det är inte så att närbutiken är 150 meter under alla, sant? Alltså bara det att handla är ett betydligt större projekt än om man bor i centrum av den största byn i Oslo. Nej, största byn i Norge. Vi måste ha olika lösningar på olika ställen. Det tror jag är egentligen de flesta är eniga om då. Men är inte det som är miljövänligt att ta buss? Det är ju, men det är ju inte direkt miljöskadligt att köra bil. Om du kör en bil som har låga utsläpp, och speciellt nu när man har satt ner avgifterna på elbilar och man har bilar som släpper ut mindre, så ska inte man ha dålig samvittighet för att man kör bil. I Norge så är man avhängig av bil, så man ska inte ge folk skam för det. Egentligen så vill alla partierna bygga ut kollektivtransport på statens regning. Du har dessa partier här som vill bygga ut mer av kollektivtransport, och de vill göra biljetter billigare. Men de med bilar, de måste betala mer i avgift. Och dessa partierna här, de önskar satsa mer på bilar, för de menar att det är många folk ute i distrikterna som är helt avhängiga av bilar. Jag är väldigt osäker på vad som är bäst, men kanske du vet, och då må du stämma. Det ska jag också.